Nevn noe romantisk du kan gjøre for partneren din. Einar. Man kan gjøre mye. Man kan gjøre en del feil, men det som rett, det å lage et godt måltid med noe godt i glasset. Det romantisk. Med fyr på peisen og hele pakken. Mm? Det så bra, for jeg bare svarer så langt og fint, men det en god middag. Må vi korte middag? Nei, det fint. Det kjempebra. Jeg forstår hva du mener. En bedre middag, som sier jeg. En bedre middag! Høy, middagsdate her! Da spiller vi her. Vi spiller her. Andreas, nevn noe romantisk du kan gjøre for partneren din, har vi spurt 100 nordmenn, og nå spør jeg deg. Reise på en tur, som begge har ønsket seg. Reise! Reise bort sammen. Bra. Gunnar, vi har spurt 100 nordmenn. Nevn noe romantisk du kan gjøre for partneren din. Kjøp en stor, fin bukett med blomster. Så enkelt kan det jo gjøres. Men er det her? Blomster? Blomster er her. Blomster er her. Det går unna. Ja, nå var de tatt alle de jeg kunne. Dette var romantikken fra Kjersti. Det var alt. Nå er du blank. da gleder jeg meg veldig til det du skal komme nå. Vi har spurt 100 nordmenn. Nevn noe romantisk du kan gjøre for partneren din. Kjersti, nå spør jeg deg. Du kan gå på en fjelltur. Ja. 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 Men det er ikke reise, det. Ja. Nei, det vil jeg si en annen enn reise. Jeg vil si at for eksempel en tur til en langviken til Roma er noe annet enn å gå på fjellet. Ja. Jeg sier jeg vil gå ut og gå på tur. Du går ut og går på tur? Skal ikke du og jeg gå på fjellet sammen? Nei, jeg vil spørre. Fjelltur! Nei! Nei, men de må få være med litt i år. Ja, du driver å passe over. Se om Einar er enig i det, da. Ja. Ja, nevn noe romantisk du kan gjøre for partneren din. Man kan ta partneren sin med på en deilig opplevelse i teateret. For eksempel å se en danseforestilling eller en teaterforestilling. Noe som virker bra på den måten som det skal å bli romantisk. Hvis jeg kan si det på den måten. Enkelt forklart. Jeg får noen trua på alt du sier, for det er så godt presentert. Sånn. Og så bare ikke dra på feil teaterstykke, da. Ja. Og se sånn moderne... Du sa danseforestilling, du. Ja. Nei, du sa teater. Teater. Neida, det var du alene om. De 100 nordmennene er ikke enige, og da... Så er det sånn at vi står ved det punktet der dere ikke kan gjøre flere feil. Nevn noe romantisk du kan gjøre for partneren din. Det vil være å lære å gjøre noe sammen. For eksempel å danse. Eller en annen sånn ting. Ok. Lære noe sammen. Lære noe sammen. Kan man si det? Passer det inn sånn? Nei, jo ikke. Lære noe sammen. Ja. Når du sa det sånn, så funket det. Når du sa lære noe sammen, nei. Lære noe. Ja. Jeg tror den virker. Tyveren. Neida! Kjære dommere, sjelden i tvil om hva dere skal si der dere sitter og melder kvaliteten på kjendisers dansetrinn. Nå så merker dere at dette er en another ballgame, for å si det sånn. Trine, du skal svare. Ja. Men jeg vil sjekke med gjengen nå også. Jeg vet dere har diskutert grunnen. Jeg har lyst til å høre. Det norske folk har lyst til å høre, Tore. Nevn noe romantisk du kan gjøre for partneren din. Jeg synes jo det finnes én ting som er bedre enn å danse, og det er sex. Og for mange ektepar så tror jeg det kan være en hyggelig overraskelse å få. Så jeg tenker at det var jo noen har svart. Alle mennene har svart det. Ok, ja. Og så kanskje strø noen sånne roseblad på senga. For eksempel, ikke sant, noen stearinlys. Ja. Merete? Det ligger jo litt i samme gata. Jeg lurer på hvor det ble av det isbjørnskinnet. Det hadde vært litt deilig med det, faktisk. Litt peisa. Men jeg tenker på, altså, det henger jo sammen med det med sex, da. Du må jo få de unge bort, du må ha barnevakt. Det å få barnevakt, ikke sant? Få en alenekveld. Ja, nettopp. Det er ikke alltid man har, vet du, når man har småunger. Nei, og en alenekveld kan jo lede
leder til. Leder til. Ja, vi er ganske like på den der, altså. Ja. Jeg føler jeg er delvis midt på der jeg er. Altså. Ja, men, yes, men det går. Så er du enig, så du, har ikke, du, vil, du slutter til dem? Nei, altså jeg tenkte, jeg har to kids da, så jeg tenkte sånn at å få barnevakt er definitivt det, det beste man kan ordne hvis jeg skal ordne noe og overraske da. Ja. Jeg er jo helt enig i det som blir sagt her, og så ble det jo sagt her også å gjøre noe sammen, og jeg tenker, kan du tenke deg noe mer romantisk og så ta med deg mannen din på et dansekurs? Oh, ja. Ta med deg kona di på et dansekurs, ja. Men da må man ha barnevakt. Ja. Ja. Helt riktig. Men, hva ender du opp med? Hvor er det du skal gå? Skal du til dansegulvet, eller skal du til senga? Jeg tror jeg skal til senga. Dommebordet, altså. Dommebordet. Ok, da snakker vi. Sengekos! Jada! Dommergjengen noen etterlengtede poenger. De har nå 65 mot tid for Jems 335 poeng. Og vi tømmer tavla. På femteplass. Husarbeid. Oi, husarbeid. På fjerdeplass. Massasje. Ja, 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 se der. Og på tredjeplass. Kos! Kos er viktig i hverdagen og i helga. Vi har spurt 100 nordmenn, nevn et sted du kan trykke, og alle sammen svart at du kan trykke her for å abonnere, og du kan trykke her for å se flere videoer fra familieduellen. Så nå må du trykke da. Trykk her, eller der. Eller du kan trykke her, eller der. Eller begge plasser. Trykk, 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 trykk. Det blir veldig trykk av stemning hvis du ikke trykker noe, for jeg står her og bare sier trykk, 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 alt jeg sier. Trykk, si en gang til. Trykk, trykk.